ryggen da han skulle taue bort en feilparkert bil på Grünerløkka i Oslo. Ved hjelp av hundepatruljer pågrep politiet kort tid etter fire personer. En av de fire skal være sønn til eieren av den feilparkerte bilen. Den knivstukne Falken-sjåføren er innlagt på Ullevål sykehus. Tilstanden hans skal være stabil.